også hatt en PC-byggingkonkurranse, stemmer det? Ja, vi hadde et kurs I PC-bygging og litt teorien bak det, hvorfor du trenger RAM og dual core og quad core og hva alle disse komponentene til, hvordan du setter dem sammen. Og da hadde vi også en slags eksamen hvor man da skulle gå inn på komplett og lage en handleliste med alle delene man trenger for å bygge en PC. Blant de som klarte den oppgaven, så har vi da trukket ut en vinner som da får et sånn kjempeflott kabinett fra komplett. En strømforsyning fra komplett, musematte fra komplett og to sånne lightsticks fra Party Shop. Og vinneren av den konkurransen, det var Ole Anders Stokker fra Gjerdrum. Gratulerer. Han som får lov til å ta med seg en Philips 46-tommer full HD TV hjem fra TG I år, en gutt som jeg allerede har røpt dessverre for dere jenter. Og han heter Stein Henrik Sveen. Har vi han her? Det deg? Ja. Gratulerer. Yes. Hva synes du om premien? Ja, kjempefin da. Ja. Veldig bra. Man sier at premien en Dell Alienware PC til en verdi av 48 000 kroner. Og til å dele ut den premien så har vi med oss Gunnar Crawford. Karine Lyngøy Johansen. Ja, der kommer hun. Der kommer hun. Hun ser veldig fornøyd ut. Det her veldig gøy å overlevere premien her. Det også det bildet vi ansatt til å ha fanget TG-stemningen best mulig. Har du lyst til å si noe om hvorfor du tok akkurat det bildet? Jeg vil bare prøve å få det til å se ut som TG. Jeg vet ikke. Nei. Det føler jeg da klart veldig, veldig bra med headset og ja, alt sammen I bakgrunnen. Det helt nydelig. Vi gir en kjempeapplaus til vinneren her. Dere har kanskje fått det med dere, men det jo en del nerder ute og går her I skipet. De kommer jo I alle former og fasonger, og også nerdeområder. Og det deles så klart også ut en egen nerdepris. Han heter Sebastian Clark. Han her? Gratulerer, Sebastian. Sebastian har en spesiell plass som vi la merke til. Og I tillegg så du interessert I wrestling og japansk fotball. Og det kvalifiserer. Vi fant ingen bedre. Så ved hjelp av min vakre assistent Noddy så skal jeg nå utrope det til årets Nerd Royal. Du får en... Et gavekort her på 15 000 kroner som du kan bruke I vår webshop. Jeg får selvfølgelig lov å bruke denne t-skjorten. Gratulerer som årets Nerd Royal. Når vi teller det til 3... Så samler vi oss, og så tar vi en kjempegruppeklem. Rett og slett. Dere klare for en kjempegruppeklem, alle sammen? Dere klare? En, to, tre, gruppeklem! Det så flott. Det så mye engasjerte TG-mennesker her. Det så mye kjærlighet. Så mye følelser. Gratulerer, gutta. Vel fortjent. Gratulerer. Og gratulerer. Gratulerer. Fin. Ja. Gratulerer. Takk skal du ha. Gratulerer.
Da skal vi få se hvem som stakk av med den gjeveste seieren i den gjeveste konkurransen på The Gathering 2012. Førsteplass i demo går til Cortez av Gammel Oppland av 1891.